faen! Jeg er så jævlig høy lyd! Vi kan spille Uno Rabbids, gutta. Uno Just Dance 2017. Uno Rayman, eller Uno Flip. Uno Flip er veldig gøy, fordi da har man to sider av hvert kort. Jeg tror ikke Tinius har nok hjernekapasitet til det. Oi. Ingen har nok hjernekapasitet til Uno Flip. Hva sa du nå? Oi, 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 oi. Pass deg for jeg kjøper Uno Valhalla, bro. Bro, jeg skal flekse på alle mabene, så du ikke får noen som... Eller vennlig da, gutta, skal vi ha en lov? Jeg får ikke noe fra før. Gutta, gutta. Kan jeg legge på flere samtidig? Mm. Ja, du kan stakke. Ja, det kan. Det er cap, jeg kan ikke stekke det helt tatt. Ja, det er det. Jo, fordi dere kan... Nå jumpet du inn på deg selv. Tidus. Oh my god. Herregud. Sager, har du en til, eller? Ja, da har du. Ja, det er unødvendig. Jeg føler rød. Ja, bro! Tidus vinner sånn kraftig. Ah, nei, han har det fint. Nei, det går fint. Jeg har en... Faen, jeg burde ikke ha valgt rød, gutta. Hvorfor er alle tre kort? Hva skjer? Ok, nå har ikke jeg tre kort. Hva skjer nå? Hæ? Det er null i rett. Null i rett alle rødder. Hei, Samuel. Hvorfor tar du fra meg? Samuel, bare la den bli på gul. Jeg kan ta den. Ok. Hvorfor skal du ta meg? Hva har jeg gjort? Nei! Yes! Nei! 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 Dere ble skammet, dere ble skammet. Ja, det er nå ble jeg glad ut. Åh, fy faen. Hva er det, Samuel? Dette er ikke Uno Just Dance, der man kan bli... Bro! Jeg synes fortsatt rød er en fin farge, da. Herregud. Hvilken farge liker du, Herman? Personlig. Ja, hvilken farge? Hvit. Oi. Oi, ok. Damn. Oh my god, boys. Alle sider. Han er der. Hei, ja, han topper litt kjøttet meg, man. Hvorfor er jeg sånn rød? Jeg skal ta på kamera, jeg vet vel. Nei. Nei. Nei, hvorfor ikke? Fordi jeg er stygg. Nei, jeg jo. Da er du der. Nå sitter jeg alene. Boom! Fiksa problem. Nei, du er bare... Mikkel, du er kjæreste! Fiksa problem. Du er kjæreste, Mikkel! Stygge folk har ikke kjæreste! Ok, ikke sant rød? Det er ikke rød. Kul, bro! Det er heller ikke rød, Samuel. Det er heller ikke rød. Ah, takk, ja. Oh my god! Det er rød. Hvor mange røde kort har du? For mange. Hvor få har Tinius? Hun skal spille, faen. Fuck. Det må endres på. Rød. Oh my god, bitch! Tinius sin stefar sa N-orist. Nei. Det gjør han faktisk ikke. Men han drev og sa at jeg var sakte. Han sa jeg var treig, for han merket. Ja, det er derfor du ikke... Han kalte Samuel treig. Stefan til Tinius kalte meg treig i start. Han sa jeg ikke kom til å vinne, for jeg var sakte. Hva enn det betyr? Hvis de er hvite, kall dem rasist. Og hvis de er utlending, kall dem jævla utlending. Jævla rasist, ass. Det er common knowledge. Unnskyld meg. Jeg skjønner at du har, jeg vet at du har vært det minst en gang. Ok, så bestemor, ikke sant? Ja. Barnebarnet hennes. Å nei. Masse bilder av barnebarnet hennes. What? Jesus? Oh my god, han spånet et kamera. Holy shit. Han bryter seg inn. Veldig swaggelig. Ikke sant? Veldig swaggelig. Jo, men greier. Han tar ikke det. Erstatter dem. Hva er shit? Det må være sønnen min. Oi. Emo. No. No. Exposed.
Hva faen var det for noe? Han bare løper han. Åh, vent. Hva er denne her igjen? Nei. What? Den var veldig skjult. Gjør det lilla, jeg kan ødelegge Tinnus. Åh, oh, din dumme jævel. Men det går, da må du reverse det først da, for du skal ødelegge Tinnus. Ja, hva er et godt poeng? Tinnus må trekke. Må trekke deg for rosen. Jeg elsker det kortet, jeg glemte hva det gjorde. Bro, jeg har 11 kort! Hva gjør denne her? Å, nei. Det er det samme som jeg satte nå. Er det bare min tur igjen? Ja. Å, ja. Åh, jeg har så trekt i kort. Å, galt! Så verdt det. Jævlig mye damage, sagt han er low. Han er jævlig low. Hvorfor tar du ikke M4-en? Fordi den står akkurat der han er. Bro, hva? Jonas Dale, jeg skal nå doxe deg. Alle sammen finner hvor han bor og trøkker s***. Nå skal du få der. HÄ?! Hvor var han?! Hvor kom han fra? Hva? Er det mulig? La oss gå den veien her nå. Ja. Åja, dette visste jeg ikke var en mulighet. Jeg visste at man kunne gå her. Ikke heller. Fucking hell! Du kom under test, eller pay-tack? Ah, ok. Det var midt mellom de to grunnene. AAAAAAH! Tinnus, du har... Du kan... Nei, det kan du ikke. Ja, by the way, planen til Mikkel er at han skal få det siste kortet sitt, og er den der flip-siden, sånn at han kan bruke uansett farge. Åh. Kan vi spille? Hallo? Nei, du får ikke lov. Nå slutter å bestemme ned for side. Nei, det er dårlig. Kan jeg ikke trekke kort engang? Åja, nei, Samuel skal jump inn. Åh, ah, ok. Jeg synes Tinnus har farlig få kort. Faen, kan den bli min tusen av? Hva faen? Tinnus, du må snakke på Mikkel. Nei, det går fint. Nei, ellers blir det ingen flere vinner. Ingen flere Tinnus, har du en pluss 5? Nei. Ikke flere romvinner som er vinner. Forsiktig da. Hvorfor gjorde jeg det da? Jeg leder om Mikkel Piss. Jeg vet du liker 07-fansen din, som driver og møter deg og stalker deg på Snapchat. Vet du hvor Tinnus bor? Selvfølgelig vet du hvor han bor. Samuel har drevet å lagt ut adressen på My Story og sånt. De har sikkert sånn koordinaten du bor i, Tinnus. Jeg tror ikke det er sånn mobil. Nei, men Samuel la ut bildet på Google Maps av adressen din. Og så får du å komme seg på instruktivt for å komme seg til huset ditt. Han har veldig mange pluss 5 på lur. Ja, det har han. Han har 3, faen. Her er koordinatene til Tinnus. Nei, men kan jeg ha det i description min? Samuel, det er din tur. Jeg... Bro, er det, du er syk i hodet ditt, er det der? Det koster 50 spenn på CD Keys. Mm. Der. Jeg skal vurdere det. Oh my god. Så, men det går fint. Ok, jeg har 8 kort. Se så voksen jeg er, jeg jumpa kin. Hvorfor ikke? Det er ikke voksent. Det er teit. Ja, helt enig, det er teit. Nei, det hadde jeg fått. Tinnus er enig. Ok, greit da. Tenk deg litt om. Samuel. Nei, da... Samme kult. Gutta, skal vi prøve igjen? Kan du prøve igjen? Kan du prøve igjen? Fy faen, hva? Swag. Det er ikke min live game. Hvorfor? Sånn er du swag. Ah! Oi. Jeg sørte vann over hele meg! Samuel, du gikk med et par jævlig asses for å plage Tinnus. Oi. Tinnus, kan du legge på noe? Fuck off! Jeg tror du får legge på at en. Tinnus, er du sikker på at du vil slenge dritt? Oi. Jeg er ikke redd for deg, Herman. Har du noe pluss på gul, Herman? Gjør det. Ja, pluss 1. Hvorfor spør du meg? Nei, jeg har ikke det. Smørs. Herman og Rosa, Herman og Rosa. Jente! Tinnus, Tinnus, du kan... Han har rosa sekt, han har rosa sekter. Men jeg kan ikke legge på, så jeg må trekke, og så kommer jeg til å få det. Men gutter, hvis jeg vinner, så må vi slutte å spille. Jeg må slutte å spille uansett. Hvis jeg vinner, så må vi slutte å spille, gutter, og det har ikke jeg lyst til. Tinnus, kan ikke du få sånn... Holy shit! Han bytta farge i hvert fall, det er bra. Han ruinerer. Se nå. Okay. Jeg vil bare at dere skal vite at jeg hadde tenkt å trekke. Oh my god. Ikke mitt lykketall. Det er mitt lykketall.
ikke interessant. Nei. Okay. Ja, jeg blir lei av deg. Jeg liker ikke den fargen. Nei, men jeg liker, jeg har en annen, jeg får tenkt noe annet. Mikkel, jeg liker ikke den fargen. Det er sånn, den annen farge som er litt bedre. Nei, ja, du vet det bildet han der fra Airbnb. Nei, jeg synes ikke noe om det der. Å, fy faen. Jeg får aldri spilt.